Jeg blev endurføddur. Til å være giten av Guds åre. Det sier Petrus brev. 4 Petrus brev 8:21. Og glede bådskapen som Guds kraft til frelso. Og han definerer av i Bibelen. Så hette her være blivet frelstur og være kommet til trygg. Det har vi Guds år å gjøre. Til å si, du blivet frelstur, så det årsak av Guds åre. Og ta du for å trygg av Guds åre. Du først å trygg av Guds åre til du blir frelstur. Så disse falskene som geng imot Guds åre, vil jeg si at tryggvande, men fire sodomitta siktan, og at tvei skulle kunne være saman av samme kine. Det gonger ikke opp. Tog at Bibelen imot tog i Gamla testamentet og Nudja. Tvoi tøyut. Så er det Romerbrev i 8 som lyser at her så vel. Her tåser han ta i et samfunn spidlist og fer i rommene strik, og her faktisk trutja grønser. God gjev det opp, så fer det langkur, God gjev det opp, så fer det langkur. Og her inni ujasen her det at kone fer ved konen, menn ved mannen. Av hver grunn God gav det opp. Og så kommer en ramse av skitte som kommer i fylgje av tøy, og så sier Guds ord til sist at det er til deg. Og det kommer en døma dæver, en tøymer som God dømer deg. Så det kunne slett ikke si at det tryggvande kristen folk og gautaka sodomi. Ungen frelstur, av sånne frelstur, som blivet til årsak av Guds åre. Som ferdig å tryggva Guds. Hvis du begynner å tryggva Guds åre, og du vekser ikke, du blir ikke livande, du heldur ikke av fram at liva, utan du heldur av fram at tryggva Guds åre. Du kommet til trygg av gledebådskapen som inne i hilden i Guds åre. Sier du til at Bibelen ikke sånn, så det slett tryggvand. Så det øyelde frelstur. Så at det gonger slett ikke opp. Og denne tennet er ikke å si at jeg ble frelstur, og det kan ikke missa, nå kan alt gjøre det samme. Nei. Du er slett frelstur. Hei du vært det, så hei du elsket Guds år. Og steg og steg vidt her. Å være ui Kristi, til ikke bare å være teoretisk ui hånden, men til å være ui hånden av sånnen. Av sånnen. Til å være øyt vi hansara år, som det stender i Korint, vi tar ho Krists, og ho Krists. Han lyster i skriftene. Til ikke bare det som Jesus sier, det som kommer ut ur hansara munne, men øysene Jøgn hans apostlar, som Antikrists talar til og talar ui, og som han fikk til å skriva nyer. Antikrists ande Guds, ande fægersins, til halvdje anden. Til den samme anden som var i profeten under gamla testamentet. Det stender til i Petur. Petur skriver til. Profetan du som talar av så tar hukt du fram i møte tog som koma skulde til som Antikrist som var uttøymen luste fyrdommen. Det er grunn av til som koma skulde som kommet til okkara. Jesaja og Jeremia og hinne profetaner. Antikrist var uttøymen. Men jeg snakker jo en lorst enda pinsa ut i skåpen. Lorst enda pinsa. En unge maver, en norr maver her ute.
Han tror slett ikke Bibelen. Han tror ikke Bibelen. Og kallar seg tryggvandi, og var virken i pinsamøynøyden skåpen. Nei. Han avnokta i skriftene. Han gjør det henne så pikkeluttla at hun var ikke heila, hun var ikke Guds ord. Og han kunne godt være tryggvandi åttan Bibelene. Nei. Jeg trykker ikke på at han flest en gang. Det trykker vi ikke på. Kristna tryggven helt avvis ting. Og troar jataner som gjørdar i samsvære vi, tekka saman sannløykar som finnast i skriftene. Men skriften myndeløyken, ikke troar jataner nær. Tu er ikke vit god, tu er ikke vit frelseversene, eller frelsverket, utan at Bibelen sier det, at Bibelen bådar det, og tu trust tu at tu voist og høyrer Guds år. Tu høyrer ikke mannaår. Som Paulus skriver til Thessalonikumanna, tøydit tåg vi Guds år som det hørte av okkona, tåg det ikke vitt som mannaår, men som det av sånn år Guds. Og trøst du ikke at det år Guds, så du slett i behøver ikke av Gud. Så du heller ikke tro evangelium av sånn. Du hever unga trygg. Rom 12:16. Så kommer ta tryggven vi høyring, og høyring vi åregods. Tryggven kommer vi at høyra, og det som et høyra åregods, ta kommer tryggven. Tror du ikke tog at det som du høyrer åregods? Så avduga det at du hever unga trygg. Det er innlysande. Salmur 138 sier til at God hever størgjørst, magnified, størgjørst sutt år, og alt sutt navn til hans navn så størst. Det alt sutt navn, så det akkurat som hans navn det størst fjall, men man for det store navnet, hever han litt sutt år. Guds år det som han hever å sia og læra, og God hever uiblåst sutt år, King James Bibelna, som han vil giva okon, og heilar menn tala av som tar vært drivner av gode. Heilar menn tala av som tar vært drivner av gode. God gav dem det. Det er altså Guds år. Jesus råkner det som Guds år. Til færre skøyver, til de kjenner ikke Guds mått, og heldig skriften her. Først i skriften er det Guds mått. Og at kjenne skriftene til at hava rett skil av henne. Les Romerbrev 2. Du heldur til hava rattan formen av kunnløyga og i Guds åre. Det skal man sånn til hava. Hever man ikke det, så får man skøyver. De får skøyver til de kjenner ikke skriftene. Man tar kjent skriftene, men tar kjent det ikke rett.
Og så det alltid retningar av kristendommen som de nygjør og nygjør tøvna tøytningen av Guds åre. Til det sier at jeg bøkstaven dreper, anden ikke livande. Vi tar bare andan, ikke gjøre for nøkbors ur åren, til det dreper bare. Det skiljer ikke. Hvis det bare kunnløyge og bare bøkstaven utan andan, så kan det ha en drepande effekt. Hvis det bare loven utan øyna, til oss til sammen ikke her, så det noen troi, det tåsar det. Men Jesus sier også i Johannes 6, årene som av talen i etikon, de andi og de liv. Så rette skilninger av årene, de lærst av andan og feta og gømt og liva, og i andan, det liv. Og åttan året hev du ikke liv. Åttan året hev du lign og falslæro og bare tvatl. Det må være året og anden saman. Høyla i anden øyder sannløygans ande. Så han honker sammen vi av oss en sannløygon som må være til stegar. Det ikke til stegar, så det ikke sannløygans ande, så det hver ande hans medpastor. Det tåsar, ja, hvis det hans brev om, hvis det hans 5, eller det 4. Vittlunar ande, sannløygans ande, eller vittlunar ande. Vittlunar ande, det ande Jesu heimstre, ande Satans. Så at heva og at varvøyda ratta bibelska læro til av allstøren tydninge. Det skriver Paulus til Timotheusar. At leggja seg etter at heva ratta læro og at halda lærerne fram. Vi at gjøre hetta skal du frelsa begge til sjølvan og til som høyrer det. Frelsa. Det vil si halda det inn i sannlagan så det nå av mål. Ikke færre av kaos, ikke færre det av vennen. Du kan godt byrja rett og færre det av vennen. Det hadde de gjørst i Galatia. Tid som byrja i andanon, at det nå at enda kjøtnen. Tid som tar det omskårelse. Paulus sier tid fallen ur nøyene. Tid avskåren for Kristus. Kristus kommer ikke gagna til nekka som helst, til som atla nu er være rett og kjører av lovene. Men tar byrja av rett. Tar hadde tro, tar hadde og var frelster og byrja i andan. Det var en møgn jo i det her, men hun var ferdig av kaos. Og neien til Paulus å være sann for deg og få det innatur til det øynfølte trunne av nøyene av Jesus Kristi. Ikke lyd av gjerningskristendom, men nøyekristendom. Gjerningskristendom ikke til. Det nøyekristendom et lunge. Men sånn nøye som gjør kvært, det skriver Titusar brev, at nøye Guds oppvenner okkon, oppsier okkon, til at avnokta hina veraldlige lister, og liva godliga og hauliga og godliga og Jesu nuvarande verald. Nekka så løys. Ja. Det Guds nøye, og oppvenner okkon, og ta vi hava møtid Guds nøye, så gjør det til at vi veksa i høylaløyga, og i kunnløyga til Guds, og ganga fram og veksa. Jeg har ånga større frøye enn at høyra at bøten må ganga fram og sannløyga. 1. Johannes 4:4 halvtid. Bøten må ganga fram og sannløyga. Hva er det til? Det ganga fram i andan. Det veksa i kunnløyga til Guds. Legg mest til å si i kunnløyga til Guds. Til å kjenne til. Det at hvis jeg sier til jeg kjenner til at det her, så kjenner jeg til det av rønslo. Ikke bare kunnløyga. Jeg har ikke bare hørt om det. Jeg vet ikke bare til at det så, men jeg har rønt det. Til å kjenne til. Tog stendet i Bibelen,
førske bibelene, som førske King James. Det stender om kunnløyga til Guds. The knowledge of God. Ikke knowledge about, men knowledge of. Da det kvarsfall, da det hans kunnløyga. Det Guds kunnløyga. Du kunne skriva Guds kunnløyga i øynene året. Det det er. At avnokta Guds år sier seg være frelstan bare utan til at jeg vet bare nok. Nei, du en Gudsbottare. Du en Gudsbottanar anda. Du har ikke sannokans anda ut der. Og jeg tror ikke at noen mennesker kan være sånn, være blivet frelst, og ikke skøyde om Bibelen i røver. Nei. Og prøve å lese henne, og onka svångt, onka tråden, har etter Bibelen i røver. Nei, det er ikke rett vidt der. Jeg tror slett ikke at Heilig Ande bor ut der, at han kan være ut der. Hvis jeg hadde støven, ikke øyne løtu. Guds år mætur for okkar endefødda menneska. Hver stend til? 17 Peter 2:2. Træje hinna falsleis som mjölk årsins, tid med å vaksa herav. Som nøyfødd pinkebøden, træje hinna falsleis som mjölk årsins, tid med å vaksa herav. Vi vil ha giten av Guds året, 4 Peter 8:21. Vi vaksa som nøyfødd frelst mennesker av Guds året. Du vil giten av deg, og du vekser av deg. Og nøyfødd pinkebøden, hvis det ikke får mjölk, så dør det. Altså, det forstand av papsan slett ikke. Bara føya tørre av venn, og tørre ikke forstand. Nå tåser vi folk. Jeg tåser vi til som om du hever nekka forstand. Det vil jeg håpe du hever. Du er gjeten av Guds år, og du vekser av Guds år. Mjölk. Guds år røysene brei. Guds år røysene brei. Matteus 4:4. Med av livet ikke av brei øyne, men av hverjen året. Så brei ta naturliga føyen, og hvert år Guds kvært. Men av hverjen året, kvært livet som maver av hverjen året, hver maver, den andlige maveren. Det endefødde andlige mennesker, til livet av hverjen året, som utganger ut av Guds munne. Og stender en spottar gjør løyde på tog. Han er jo sånn egna mata. Så det en dundrand fastlærare. Eller så taler tungen og ditten datten. Mormoner taler tungen. Det imponerer mye en døyd, ikke en løtu. Jeg gautar ikke tunker, men jeg spyr først inn til lærerne. Og hva du sier om Jesus, hvor han Han sier god omløyka skal du virkjenne. Og så spyr jeg hva du sier om Bibelene. Og så vi noen ting her. Og så inn til lærerne. Inn til frelsene. Og sånne ting. Hvis de alt de tingene i ordan, og tårt en sånn og kristen, og du sier, i anstøpter og talje tungen, så vet jeg at det satt og av gode. Den tungetale du hever, mange. Men vreka du, vi kjønner ikke Jesus Kristi godomleika, og spottar Guds år, og sier det til tungen, så møter det ikke friere enn at Jehova vittne, eller en mormonere. Jeg møter det avfrelstan, og jeg møter det ikke som en brauer. Ikke et klovesekund. Ikke et klovesekund. Så hette det som i ferna suttja, som i vaksen inn i,
Og du hører at disse tingene, at jeg har det i skriftene, at det ikke bare mine egne luftkasteller. At det er skriftlige ting. Det er det.